Hjertelig velkommen til dag 353 i serien 366 dager om Jesus i Gamle Testamentet. Andaktsordet i dag er hentet fra Zakaria kapittel 9 og vers 9. Bryt ut i jubel, datter Sion. Rop av glede, datter Jerusalem. Se, din konge kommer til deg, rettferdig og rik på seier. Ydmyk er han og rir på et esel. På en eselfole. Titlen på dagens andakt er «Den ydmyke kongen på eselfolen». Det hersker ingen tvil om at dagens andaktsord ble oppfylt den dagen Jesus rei inn på eselet i Jerusalem. Denne fortellingen er jo nevnt i alle de fire evangeliene i Nytestamentet, og er en viktig del av historien om Jesu døde oppstandelse. Den ydmyke og underleggende holdningen som Jesus viste mens han ble spottet, slått og korsfestet fordi han skulle oppfylle Guds frelsesplan, den ble jo markert allerede den dagen han kom ridende på en eselfole. Det hebraiske ordet som er oversatt med ydmyk i Bibelene våre, uttrykker noe mye dypere enn det vi normalt forbinder med ydmykhet. Ordet brukes ofte om de som var nedbøyde, miserable og fulle av lidelse. Ja, sånn som Guds tjener beskrives blant annet i de kjente versene i Jesaja 53. Han ble mishandlet, men bar det ydmykt. Han åpnet ikke sin munn, lik lammet som føres bort for å slaktes, lik sauen når den klippes. Han åpnet ikke sin munn. Jesus, han var en annerledes konge enn de forestillingene som folk hadde. Som oftest så fremstod jo kongene som alt annet enn ydmyke på den tiden som dette ble skrevet. De bodde jo i flotte palasser med tjenere og slaver som oppvartet de dag og natt. Og det var jo nok for en konge å bare gi tegn med hånda dersom han hadde behov for hjelp. Skulle de ut på tur, så ble de kjørt med fine vogner med spreker og pynta hester. Det er riktig at esler og muldyr ble brukt av både konger og høytstående personer i Israel fram til Davids tid. Men fra Salomos tid, da det bugner med luksus og velstand, så hører vi aldri lenger om konger eller embetsmenn som rei på esler. Etter den perioden så ville det blitt regnet som uhørt om en konge skulle bruke et esel som et transportmiddel. Eslene de ble jo da regnet som arbeids- og trekkdyr. Sånn som også Matteus fører til i sin gjengivelse av denne historien da Jesus kom ridende. Han sier det at Jesus rei på trekkdyrets fole i Matteus 21. Det at Jesus valgte et esel og ikke en hest når han kom til Jerusalem, det var jo også med på å underbygge at han var en konge som skulle komme med fred og ikke hisse til krig. For hesten i den bibelske verden, den ble sjelden brukt som arbeidsdyr. Den hørte stort sett hjemme i krig og i triumftog. Derfor så settes det en motsetning mellom esel og hest i denne teksten som vi har i Zakaria. Den ydmyke kongen som skulle komme ridende på et esel, skulle samtidig gjøre ende på vognen i Efraim og hestene i Jerusalem. Alle våpen som ble brukt i forbindelse med krig skulle brytes i stykker. Folk skulle virkelig få merke at han som satt på eselet var fredsfyrsten, som skulle forkynne fred for alle jordens folkeslag. De som hyllet Jesus på vei inn i Jerusalem en uke før påske, de skjønte jo ikke dimensjonene av det de var med på denne søndagen. De var jo bare begeistret og hyllet en som hadde forvandlet livene deres. Og heller ikke Jesu disipler forstod hensiktene med at han rei på et esel. Først etter at Jesus hadde stått opp fra de døde og var blitt herliggjort, så husker de at Messias skulle komme sånn til Sion. Sannsynligvis så var Jesus den eneste i folkemengden den dagen som visste at for at skriften skulle oppfylles, så måtte det være et sånt inntog. Og det er ikke vanskelig å begrunne at Jesus var Herrens ydmyke tjener. Hele livet og gjerningen hans vitner jo om dette. Han var menneskesønnen som ikke var kommet for å la seg tjene, men som selv skulle tjene og gi sitt liv som en løsepenge for mange.
Jesus viste dette i praksis ved at han inviterte alle trette og plagede å komme til seg. Som han sa i Matteus 11, kom til meg, alle dere som strever og bærer tunge byrder, og jeg vil gi dere hvile. Ta mitt åk på dere og lær av meg, for jeg er mild og ydmyk av hjerte, så skal dere finne hvile for deres sjeler. Tilbudet om å bli tjent av Jesus, det gjelder jo for alle mennesker, både onde og gode. Selv om Jesus visste at Judas allerede hadde avtalt med det høye råd at han skulle forråde ham, så bøyde han seg ned og vaska også hans føtter. Hvilken konge! Hvilken ydmykhet! Ingen er frelst fordi Jesus er god mot dem, men hans godhet er med på å elske mennesker inn i Guds rike. Ja, Jesus, vi priser deg og takker deg for at du i sannhet var Herrens ydmyke tjener som kom ridende på eselet den dagen. Herre, vi takker deg for at hele ditt liv så vitner du om den ydmyke tjeneren som du var. Og jeg ber Jesus om at du må hjelpe oss til å ta etter deg i dette, at ikke vi skal være ute etter å opphøye oss selv, at ikke vi skal være ute etter å få taburetter eller posisjoner der mennesker skal komme og tjene oss, men at vi forstår du har satt oss i denne verden til å tjene mennesker, både de som er onde og de som er gode. Og hjelp oss i det, Jesus, sånn at mennesker skal få erfare din kjærlighet gjennom oss, og på den måten bli elsket inn i ditt rike. I Jesu Kristi navn. Amen.